Så bra. Jeg skal spille litt på første prioritetslånet mitt her. Det er, vi bygde hus for noen år siden og fikk byggelån. I bankens favør stod det på den slippen. Og siden det ikke var mine penger, da, så var fristelsen veldig stor. Vi kjøpte banjo i stedet for 2 tom 4 tom. Et under at huset står. Men gjør noe det. Banjo er et veldig muntert instrument, da. Det er veldig optimistisk. Det er faktisk det mest optimistiske instrumentet som er laget. Du kan bruke det til enhver anledning, når som helst, hvor som helst. To mann satt på post og ventet med geværet og tok seg en knert for å hjelpe litt på været. Da kom det en elg, og ene karen skjøyt, men elgen sto like godt og skjønte ikke døyt. Da sa den andre karen mens han slukket sin tørste, du får skyte en gang til, jeg tror ikke han hørte det første. Og NRK synes jeg skulle sendt mer banjo-musikk. Plass til mye banjo i mange programmer. Radio spesielt da, fjernsyn nå. Hvis du titter på programoversikten og begynner øverst, så er det lett å se. Ja, ikke helt øverst da. Det blir jo litt for sterkt med banjo i andakten, skal jeg tro, men... Ikke sant? Kirken den der, et gammelt hus. Ia, ia, o, liksom. Det går ikke. Gjør døren høy, gjør porten vid, for her kommer en som har dårlig tid. Det blir for sterkt, det vet du. Men i skolekringkastningen kan du bruke banjo. Det var en gang i folkeskoleklassen i Fredrikstad som skulle ha om Jericho og religionsleksa. Frøken spurte, Ole, kan du si meg hva vår herre sa da han så de sto og bygde murene rundt Jericho? Ole visste svaret, og det kom som et uvær, ja. Så gutta, jeg driver her og murer. Oi, det snur seg dette her. I landbrukshalvtimen, var det jeg skulle si, der passer det veldig godt med banjo. Det er en liten sang her om budeienes... hverdag og arbeid mellom spener og djur, der hun holder på med sitt. Den heter Nede ved vannkanten, fra filmen av samme navn. Nede ved vannkanten, ute til jeg og tu, der sitter der budei og melker ei ku. I vannet ser det omvendt ut.